Hei, det er Tyril Monsen som rapporterer til hjem. Mamma har tatt meg med ut i ingenmannsland. Skal gå en tur og overleve i 2 timer. Det er nok Rita, du. Hun er redd for konkurranse fra Rita, at hun skal slå oss og komme opp først. Hun gjør nok det, for hun fikser din. Ja. Men det går fint. Livet handler ikke om å komme først. Nei. Det handler om å kose seg på veien. Hallo. Ja, det jeg skulle si var at det var tykt med skog. Virkelig tykt med skog. Men vi er på vei ut av det. Og ja. Det å gå bak mamma er som å gå bak Monsen. Stort tempo. Helt stille. I sine egne tanker, ute i naturen. Koser seg. Det er fint. Ja. Jeg må hjemme si at jeg trodde jeg skulle bli litt kald på beina, på ræva. For det helt på ræva. Nei, jeg trodde jeg skulle bli kald på mamma. Jeg trodde jeg nå er en oppdatering. Åja. Jeg trodde jeg skulle bli kald på ræva, fordi jeg var så kaldt ute. Så jeg tok på meg en tights og en stilongs. Skulle egentlig ta på en bukse til, men den var for trang. Men det var kanskje like så godt, fordi at nå kjenner jeg det at det blir veldig varmt og svett og deilig. Ikke sant, mamma? Ja. Ja. Jeg angrer på at jeg tok på stilongs, ja. Det ble litt veldig varmt. Ja. Og fliskanser. Ja, men det er sikkert godt hvis det blir litt sånn... Hvis vi stopper. Ja. Ja, men ellers er det bra. Mamma ser ut. Ja, jeg er litt frustrert for at... Frustrert. Jeg tenkte liksom at... 85 minutter. Nå skjønner. Overtalelse av Jane Austen. Boken er oversatt av Merete Alfsen, og det er Petronella Barker som leser. Fin dag. Mamma har telefonpause. Men ser ut at det blir en lang tur. Vi skal oppe på topp.
toppen av et fjell. Da. Der oppe har vi en fjellgeit som du kan se klatre opp på fjellet fort. En racer, rett og slett. Spreke bein. Veldig bra bein. Så eksempel av vatten på fjelltoppen. Om vinteren eller høsten er det nemlig noe som heter minusgrader. Da frys vattnet. Slik som dette. Pretty cool. Toppen? Ja, nesten. Thank you.
kommet på toppen. Ja. Fint. Født 1. mars 1760, gift 15. juli 1784 med Elisabeth, datter av James Steve. Ja, nå vi på tur nedover. Går det jo fint. God temperatur, litt vind. Men det må man forvente når man på toppen. Forekål til middag. Det blir godt. Jeg elsker forekål. Water! Water! Beautiful, absolutely lovely. Hei, nå har vi akkurat løpt parkour gjennom skogen. Mamma, du er sprek. Du hopper ned gjennom livet, du. Flyr. Ellers veldig bra stemning. Ja. Kjempe. Ja, whoop, whoop. Hei. Vi har kommet i mål. Vi har kommet oss ned igjen. Det var en fin tur. Ja, det er sikkert første og siste episode av Monsen Tiril. Men tusen takk. Eller kanskje det blir en telttur en gang. Ha en fin dag.